Jeg må inn i tid og haste borrene. Veldig godt, og da tar jeg det siste. Veldig. Jeg har ikke vært her, Annie. Og Louis er ikke her, Annie. Jeg vil mye bolig ha sagt. Mekker dalga sitt loden i veddam. Logen av 8 milligrammer metylfenidat, 11 milligrammer dexamfetamin, logen av 8 milligrammer rohypnol, 11 milligrammer litium, 12 milligrammer benzodiazepin, logen av 1 milligrammer ansiolytika. Ja, og ikke vil ha du et... Da bare lett ikke det gjorde, da nå ikke noe at du... Jakob. Pasienten er store mine skippodakke. Vet ikke hva ligger daket. Nei, vet du, han vokte med tylfenidat-tablet. Med tylfenidat-tablet. Det ble Gollum.